Det er én. To dudes. Én i dritt, han er. Ja, to dudes. Dritt han. To dudes nå etter seg bak deg. Ja, ja, ja. Å faen, det er folk her oppe. Ta den snipen her, så kan jeg ta den. Her. Jeg har rift i gold, hvis ikke. Har du shotgun? Er det noe sånn ekstra? Her, her. Kom her. Jeg føler oss. Jeg kan... de her. Bare... Han er ikke noe skit. Han er ikke noe skit. La meg ta han. Takk, Said. Jeg elsker deg. Nei, si. Hva kills har du? Det er tjøvende fikk jævlig masse det. Oh, damn. Han er sånn fire. Hva er det? Hæ? Det er fyr. La meg snipe. Åh, fy faen, elsker du seg! Nei! Du er så beast! Du er så beast! Du er faen så beast! Jeg fikk en lår! Åh, nei, ikke nice. Ja! Fy faen, jeg hadde ikke tatt og drept deg hvis du ikke hadde fått hit han der. Fucking hell, den. Fy faen, du er så jævlig beast. Vent, her. Jeg trenger ikke shotgun han, bro. Låg det en pump der? Nei, jeg tok han. Ligger det kjent der? Arrow to go. Ok, nå klarer jeg bare. Sving avgjørelse hvis du har. Ja, jeg trenger shotgun skud, ok. Her. Jeg har to stykker som jeg kan gi deg. Hva mener du har to stykker som du kan gi? Liksom to ut av magasin. Her. Det er alt jeg har. Har du mini-ammo? Nei, nei, her, her. Mini-ammo, ja, 86. 70 kjønner uten av ut av magasinet. Nei, jeg trenger mats. Fy faen, altså. Jeg trenger ikke rift der, bare samle opp mats. Jeg trenger jo 75. Rett med den lille huset, med sånne kiste. Ja. Hvis du gidder så sjekker. Jeg tror han hadde bare ammo da. Men det var ikke lite av det heller. Hadde du masse AR-skudd? Har 84. Hva sa du? 58. Jeg har masse skjøtt og skudd nå. Slurp til deg.
kollega. Ja. Pump, hvis du trenger. Nice. Hvor? Tre CC i huset. What the fuck? Så var det. Jeg trenger litt ammo. Det var 7. Du trenger, hæ? Trenger ammo. Skal jeg ta det? Jeg har 700. Jeg har 500. Sånn du ser noe. Se hva noe. Høres good. Du er faen meg så jævlig langt unna meg. Ja, du får det hit raskt. Folk, is. Is, nærme. Ja. Hva ser du da? Vent. Litt av meg, ja der. Traff han fucking snitt, de vil si. Vent, sånn. Svensje, fokus, svensje. Kom litt nærme. Vi kan ha pusha. Hvis jeg treffer den. Uff. Nei. Det var 3 stykk, det var mye flere. Nei. What the fuck? Åh, fy faen, så masse ut. Ey, la meg gå gjennom. Skar, ta skar. RPG, den tar jeg. Stikkula. Har du ammo til RPG? Litt. Du får 2. Har du plass til chug? Nei, jeg kan drikke. Ok, det er klart. Jeg har masse minis da. Nice. Jeg har absolutt ikke noe meds. Ta minisene. Har du plass?
Men da må jeg rift da, så tar vi. Nei. Ja, så hva sier du? Men vent litt. Da jeg bare tar launchen vekk. Skyter vekk. Ikke launch? Nei. Det følger. Folk er. Nei, det er. Jeg ser den. Jeg trapper en sånn sykkel. Ja, den. Ja da. Du er så beast. Faen, så easy. Fuck, du har 8 kills og jeg har 4. Føler du ikke særlig kontroll du bare sier? Det ligger sånn mini-sero. Ja, jeg tok mini-vis. Jeg kan gå inn. Eller gå inn. Nei, ikke. Gå og ta den ytterst opp. Det ligger midt i der. Ja. Ja, Samurai, jeg kommer inn. P90, jeg skal ta den midt i deg. Jeg har en P90, det ligger i TV-se. Hvor mange midt i ser jeg? Ja, det ligger en annen der borte, så den kan ta. Det er mitt forrige. Jeg har 7 turrets. Jeg har campfire da, jeg tok campfire. Ja, jeg sa han. Hvor masse rocket launcher skudd har du? Jeg har bare 2. 2? Slå den blå punter. Eller har du traps? Hvor mange traps har du? Jeg har 2, vent da. Jeg mente minus da. Gå inn, vi er inn igjen. Sirkelen. Sirkelen! Altså, jeg har en sånn grifty go, liksom. Ja, jeg bruker hva. Nå? Ja, nå. Skal jeg prøve å få med meg nå? Noe som faktisk er verdt. Vent. Ja, det er fint. Med like raske. Ja, det er like raske. Southwest er massive base. Faen, jeg har 8 kills og jeg har fortsatt shit loot. Jeg har sånn... Bra loot. Jeg har jævla... Jeg har grønn pump da. Ja, ja. Og så har jeg grønne AR. Det fant det... Det var sko bedre, men... Jeg har ikke tid. Jeg har også fått high ground. Og det er rift her. Ja, bruk. Jeg kommer. Bare gå. Ja, faen. Skal vi gå opp her? Til. Åh, ja. Ja, gå. Tror jeg hørt noen. Hvor ble vi sniper fra? Huset i midten. Hva ser du? Her er 32 uten shield, han ene. Og 32 han med shield. Ok, nice. Det er faen så jævlig god med den da. Fy faen. Han rifter. Skyter. Bør vi kanskje få oss inn? Å faen, noen kaster jeg... Nei. Da tar vi den tiden der. Han er rett ned igjen. La meg ta. Han datt ned. La meg ta, ok? Ja. Jeg får tjene. Ok. Knocka. Hva? Blå, nei. Eller blå sånn, sa jeg. Åja, ok. Hvor er vennen hans da? Tror du han er oppe?
Nej, nej, han är kört. Han kan köra. Du måste låsa skott. Det passar ut bak mig, alltså. Jag ser den, jag ser den. Kur. Doghouse. Han gick in. Okej, la mig ta han, okej. Jag följer mig ganska undervärderat. Nedprioriterat. Nedprioriterat. Bara la mig ta han. Ja. Mer rapid launcher. Jag blir lite risky. Eller du kan bara vänta, han kommer ut. Han måste komma ut. Ta han også. Han dør av stormen hvis du ikke tar han. Jeg tar han. Nei, jeg tar han. Okay. Takk. Jeg hadde faen clean shot, sånn headshot også. Ja, jeg vet. Jeg bare fucking av. Nå er det folk her, eller? Hva er det så shit da? 300. Det er 300. Pass på, ikke bli skutt. Oi, faen. Jeg er nødt til å stå med. Ser du en west oppe? Push dit, nei. Hvor er han? Han døde. En oppe døde. Dødde han oppe? Ja, men push det. Han som var oppe døde. 37, uten shit. Var det hit? Ja, det var nice. Jeg fikk se. Quickscope. Jeg quickscope begge. Ok, se, kom. Du launchet det. Jeg start på ny. Du launchet det. Det er nok en av dem. Mot oss, eller? Ja, det er bare en igjen. Ok, kom. Hvor er han? Han er oppe på fjellet. Nei, kan jeg... Hva er fjell? Det er fjellet, rett foran han. Hva? Skal han trappe han? Jeg ikke har lyst til å kill. Ok, jeg har traps, la meg bare prøve han. Ja. Åh, shit da. La meg bare få lite hit bare. Fy faen, 18 kills! Åh, Jesus. Bro.